Jul med Ina presenteres av Portelin vedlikeholdsprodukter fra Salhus Garasjeporter, HTH Kjøkkenforum, Frøland Flis og Bad, Jaguar og Land Rover forhandleren Kverneland Bil Haugesund, og Eiendomsmegler A, megling til toppkarakter. Siden jeg var liten, har jul vært en magisk høytid for meg. Og det jeg gleder meg aller mest til, det er å stelle i stand til jul, og ikke minst forberede herlig julemat. I år vil jeg invitere dere med hjem til oss i Skudenes. Så bli med på førjulskosen og forberedelsene så har vi. Slakteren i Skudenes og fått en svange av lam. Veldig fin. Og så det beste av alt, helt utbeina da. Så det er bare flaks. For ellers har de brukt litt tid på å tette vekk beina. Vi kaller det for rullepølse, og det har gått i generasjoner i familien. Og nå har jo mammen min lært det til meg, og hun lærte det av mor si igjen, og så videre. Og jeg snakket med bestemor nå, og hun sa at hun visste ikke helt hvor det kom fra, men alle har de samme krydrene i, og vi har ikke noe mer kjøtt inni enn bare svangene. Og noen lager den veldig salt, og noen lager den litt, sånn, litt mildere, men det er det samme prinsippet. Og ja. Så nå skal jeg vise dere hvordan vi gjør hvert eneste år. Det er jo bare en svange, og så har vi en spiseskje av ingefær, eller ande, nellik, salt og pepper. Så jeg blander sammen. Og dette må vi begynne med litt før, for det skal helst tørke da i 3 uker. Men det går an å ha det litt mindre ro. Så strør jeg over. Og her bestemmer du litt selv hvor mye krydder du tar i. Jeg tar i sånn, ja, nesten alt på en. Og så vi gnir det godt utover. Den skal da ligge i salt etter jeg har sydd den sammen. Så skal den ligge i salt i 2 eller 3 dager. Og så skal den henges til tørk i noen uker. Og så skal den kokes og presses. Og dette gjør hele familien i lag da. At hele familien samler seg en gang i november, og så lager vi en haug med rullepølser til hele familien. Og så ser dere her at skinnet, den er jo faktisk veldig fin med skinnet. Så da ruller jeg den. Ruller den litt sånn, jeg. Så skal jeg sy den. Og så ruller vi, og så kommer det litt an på hvordan skinnet er, på en måte, fordi at vi skal sy denne. Og da er det viktig at du har skinnet, at du får litt skinnet med, sånn at du klarer å sy den i lag sammen. Så tar jeg bare en vanlig sytråd, jeg. Det er jo noen som putter det inn i en strømpe, noen som, sant? Men når alle andre har gjort det fra før, så begynner vi bare å sy her. Ja, det er best å sitte da, når du gjør dette. For det blir litt sånn krunklete å stå, synes jeg. Så nå er det egentlig bare til å sy rundt hele pølsen. Og få en litt, sånn litt stramme. Ser ikke akkurat så delikat ut dette da. Det er mye, de som kommer inn i familien vår, de lurer på hva vi holder på med det, men det, sånn er det bare. Så nå må vi holde på med tradisjoner, sånn gjør vi alltid. Og de er ikke alle som liker det, for de er ikke alle som liker den der sterke, liksom, smaken av krydder og en del salt, men vi er faktisk veldig glad i det. Og så er det egentlig veldig greit hvis de ikke er så glad i det, for dette da blir det mer på oss. Sånn, da er vi øyeblikk klar til å legge den på salt i noen dager.
og så skal han få henge et ark. Og jeg har jo selvfølgelig jukset litt, så jeg skal vise dere hvordan han ser ut når han har vært på tark litt. Sånn. Da har jeg bare grovt salt. Og så er det veldig greit å snu den litt når han har ligget et døgn, så kan du snu den litt og ta litt salt opp på den. Nå sitter jeg på favorittplassen min med peisen. Jeg skal kose meg litt med å brette noen stjerner. Så det er alltid litt spennende om jeg har glemt ut hvert år, liksom, for jeg tenker å huske hvordan det var å brette. Vi skal lage sånne stjerner. Veldig enkelt egentlig, når du kan det. Så det er litt innviklet den første gangen, to første gangene, men så ligger det i fingrene. Så jeg har kjøpt sånne bånd som er ferdig oppklippet. Du kan jo klippe det opp selv, men de har ferdig bånd på Søsteren Grene og ja, hobbybutikker rundt omkring, faktisk. Det er litt vanskelig å vise, egentlig, når du ikke sitter ved siden av meg og gjør det. Men egentlig så er det jo til å feste alle disse fire først. Så pleier jeg å klippe her, for det er lettere å få dem inni når du skal tre dem. Så jeg bare klipper. Dette er litt sånn førjulskose jeg koser meg veldig med. Når det er litt kjedelige ting på TV og når jeg ikke har så mye å gjøre. Så begynner jeg å brette en trekant. Og trer annen hvert på en måte. Så trer det gjennom. Så hopper jeg over den. Så tar jeg neste, for det skal bli stjerne. Gjør det samme. Tar den inni. Annen hvert. Nå snudde jeg den, og så tar jeg på andre siden, helt likt på andre siden. Så du kan også lage sånne flate stjerner, hvis du trenger det til noe. Gjerne merkelapper og sånn også. Går det an å lage flate helt. Da bare stopper du. Når du har lagt alle de, så stopper du. Så kan du lage til og fra lapper, for eksempel, av stjerner. Så når jeg har gjort det, når jeg har fått stjerner eller sånne spisser overalt, så skal jeg, dette er det vanskeligste, da skal jeg liksom brette uten å brette. Alle skal liksom få en runde. Og så skal jeg begynne å brette det rundt, akkurat så du skal lage et sløyfe på en måte. Sånn. Så da får du den spissen opp da, på begge sider etterpå. Men da er det viktig å brette den liksom mot sånn da. Og så gjennom. Sånn, da med den. Så går det jo an å stoppe sånn, hvis du vil bare ha dem liksom opp på pakken eller sånne ting. Men jeg vil ha hele nå, og da er det bare til å gjøre det igjen på den siden. Sånn. Så er det bare den siste igjen. Og da, etterpå da, så må vi ta oss og klippe av de endene. Og da løsner de ikke på en måte. For dette nå er de surret så mange ganger inn. Så da bare tar jeg i en saks, og så klipper jeg inn til den. Og de båndene kan du lage selv, eller kan du jobbe på Søsteren Grene, eller Trendhuset, ja. Eller litt forskjellige, jeg tror de har på flere plasser også, men det er i hvert fall der jeg pleier til. Og sånn lager du et papirstjerne. Ja, da har jeg jo juksa litt. Denne har hengt faktisk i to uker. Og så skal den kokes og presses. Den skal kokes i 1,5 time. Og så skal den presses i bare en dag. Og da har jeg selvfølgelig juksa litt igjen, for dette, det venter vi ikke på. Så bruker vi den presse vi har. Her har jeg vært ute og funnet litt steiner. Ja, for de var litt greie. Vi har pleid å bruke dukkerutstyret til far, når vi har holdt på. Så her har jeg prest.
Og her er da rullepølse ferdig. Så den gleder jeg meg til å smake nå. Faktisk. Det gleder jeg meg alltid til. Så er jeg alltid litt spent, og så er jeg litt spent på hvor mye fett det er i, og så er det litt spennende når man har fått det av mor. Og da har hun lagt inn i matpapir til oss, og så har hun liksom skrevet Ina, og så søsteren min, sant, og sånn. Og så har hun liksom, så er det alltid spennende da, om du får det beste kjøttstykket. For det er jo ikke alltid. Men jo da. Du blir alltid like glad når du ser at det er masse, masse kjøtt. Og så er det mange som bare eter alt rundt, liksom. Men jeg tar alltid, husker at det er tråd i det. Men jeg tar alltid rundt dette spiser ikke jeg. Det er mange som eter det da. Og så er det ingen jul uten rullepølse, altså. Mm. Nå ble det skikkelig jul. Mm. Og så enkelt er det å lage rullepølse. Må bare begynne litt før, sånn at du har det til jul. Og han varer veldig lenge, kan ha den i kjøleskapet, ja, helt til nyttår. Bon appétit! Presenteres av Portelin vedlikeholdsprodukter fra Salhus garasjeporter, HTH kjøkkenforum, Frøland flis og bad, Jaguar og Land Rover forhandleren Kverneland bil Haugesund, og eiendomsmegler A, megling til toppkarakter.